Ja, men Herren Jesus hjelper meg å ta som et her i kveld. I Rom 8:28 et egentlig kjent vers. Jeg leser det her i engelske King James. And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to his purpose. Legg merke til work together for good to them. To them. Jeg hugsa nek at her. To them. Jeg har faktisk hugsa nek fyrirsetningarna og enskon, hvordan det skulle tøyast av føreskon. Og det det som jeg får tås her. Legg merke til at her to, stender to them, ikke for them. Jeg skal garantera der at nøytøymans enskar bibler sier for them. Og også min New King James sier for them. Til at to them et andligt ord, for them versligt. Det får jeg forklare her. Det altså Bibelen hun sier, men vi vet at alle luter samverska til gaua tja tøymon som elskar god. Tøymon som etter råa gjer hansare og kalla. Legg merke til han sier tja tøymon. Så at tja tøymon gong så godt. Altså tja tøymon som elskar god. Her samverska öll ting, alle luter samverska til gaua tja tøymon. Altså tøymon gong så godt. Te hava det godt. Til det som du fast på sjuras nær. Det noe sannøyt. Hvis du fylgjer Jesus, så skal alt genga så vel, og uansett om det går grittlag først, så gonger det vel til endans. Ja, det som man ser på det, vet du. Det som man ser på det, og det her vi skulle hen. Vi skulle inn til hjertet. Viktor han sier, vi vet at alt samverskar tøymon til gaua som elskar god. Tøymon og etter rå hansare kalla. Han kører fyrirsetningene vekk, og han sier bare tøymon i kvarjon fall. Så hatt det brøyare. Hatt det betre enn tja tøymon, jeg sier bare tøymon. Det betre, men det ikke lukka godt som King James. Så har vi her første prenting av føresko King James. Hun sier, og vi vet at alle luter virka saman til gaua fire tøyr. Og sørst du, fire tøyr det samme som tja tøymon. Men at det òsten ta ut i at man ikke pjusta gjera nekka, det virka fire det. Fire tøyr som elskar god, til tøyra som og hinner kalla av og samsverande vi fire atlan hansara. Hatta var første prenting av føreska King James, Nya testamentet altså. Nu det føreska King James så som hun nu. Og vi vet at öll ting samverska til gaua fire tøymon som elskar god. Fire tøymon og hinner kalla av og samsverande vi hansara fire atlan. Fire tøymon og kvarjon fall. Det det samme som to them. Vi leser her, fyrirsettingar ur enskun og i førest. Ur enskun og i førest, fra enskun til førest. Rom 8:28. Hvis vi tidsjer etter enskun fyrirsettingar, så det til dømes unto og to og for. Unto et gammalt engst ord, det tøyist til førest som i-fyre, eller saman vi kvarjon fall, honon, eller vi ongar fyrirsetting og bæra kvarjon fall, honon, henne, mer, ter. To det samme som fire eller til. Men ikke fire kvann, men fire kvarjon. Fire to him, things were going well. Fire honon, jingo tingene vel. To him, til hvordan han ser på det. To me, this isn't difficult. Fire mer hette ikke torr først. Sørst du? Monen og her. To them. Her har du tutningen. Jeg løyta i lunge etter noen, og det var vi at
sundergrøyna alt og utelokka ting som det ikke kunne være, at jeg fann til at det 4 tøymon. Det rette hopptrunna tog jeg til. Og vi vet at alle ting samverska til gaua 4 tøymon. 4 tøymon som elskar god, samverska alle ting til gaua. Det vil si at de første kristne de blev sea i sundur, de blev forfyllt og pynt, og alle apostlene utan øyn blev dripner. De måtte flutja fra stegi og i annan steg, og de blev forfyllt og pynt. Hvordan kunne de relatera til dette året her, og hvordan kunne de forfyllt og i muslimske heimen og i India og ærastane, hvordan kunne de relatera til dette her? Jo, dette Guds året en andlig bok. Hon lovar okkur ikke gull og grønna skauer. Og Jesus lovar okkur slett ikke til at hvis vi fylgjer honom, så skal alt bare gengast okkur bedre og bedre og bedre her jeg gjør. Og hvis vi ikke kommet her til at vi fullt av bankabøk og størst hus, hvis vi ikke kommet her til at okkar kona omgant for fra okkur og ditten og datten, ja, så elskar vi ikke god. Hva skal hatt det Hatt kav har en fannaskapur. Og det hva prosperity falsklæra til en helvetes falsklæra oppur helvete. Så du hever du hetta. Og vi vita at öll ting samverska til gaua 4 tøymon. Ja, 4 mer. Så hever alt samverska til gaua. Jeg misti hatta, konan for framar, jeg fikk ikke et gang til sonen som jeg vilja, og jeg misti hatta, og jeg fikk omgang til hatta som jeg vågna etter. Men vi til at jeg elsker god, så hever alt samverska til gaua allukavel. Kvosso? Jo, vi til at jeg elsker god og gjør alt, og hilde fast vi han, så løs jeg bare våren rujkare, enn ta og gjør løyengar. Og det forstender enda til jeg pinsen slett ikke. Vi har det langt her, vi skulle bare oppe i som kolonno, så synes vi, til at jeg råkner at løyengarna av hans nuverande tog jo ikke verdar av være sammetter vi tar dård som skal være åpenbæra og i okkon. Så du, hatt det som vi lever fire. Vi har løyengar og sin nuverande tog, men det her ikke at være sammetter. Så du, han råkner til sånn som han ser på det. Sånn som han ser på det, Paulus, at løyengarna som han måtte i jøkken, han var i fangslig, han ble støyna over, han var av døgn i sjøvnen, og ditten og datten svitjen, og han sa løyengar var øyeligere. Men han råkner at løyengarna som han måtte i jøkken, var ikke at være, det var ikke i sammenbord vi ta dård som skal være åpenbære i okkon, og i hånden løsene. Sørst du? Og det så du hever du handan innstillingen, så du et hjärsta rett innstilla, så du omskåren i hjertan, så du sånn noen andligur, og det det som hette året ber, det det som hette året skriva av en mann som var omskåren, og som hei rattan hjertans innstilling, han kommer til lesa nystøvne her. Han sier, og vi vita, at öll ting samvirka til gaua, 4 tøymon, ja, 4 mer, så er alt samvirka til gaua. Sjålt om jeg kan skal være vel 4 futjarlige, Arne blå kristen, og til bare ingeniera bakka. Til det verløgjen tjan nekvum kristnon, og særlig hvis du erst høyljarstavur og øyen for Kristi skuld, så ver du etsøktur. Det sier 17. Timotheus. Hver det? 17. Timotheus 3:12, og alle som liva godlige av Kristi Jesus skulle være etsøkter. Jesus lovar der etsøken. Hva skal så alt samvirka til gaua, blod det så bare bedre og bedre til løyve, når det kan så sannelig bli verre og verre. Men det kommer andre på hvordan du sørste på det. Du misti alt det tøymelige, men var det det du elskar, ja? Nei, det gjør det Paulus ikke. Og det er du heller ikke gjøre. Og så du, måst du betala en prøys for å fylgja Jesus, og du betaler han, og du elskar han allikevel, så kommer du oppleva til hvordan rykt det
At fylgja Jesu, du blir andliga rujkur, han vil tun døyra bæra skattur, og Guds dörd kvøyler tingri og tingri ivet her, du kan enda merskjana merskbars, til vi mengan gjørst, det gjer I faktisk dagliga. Det gjer I faktisk dagliga, at du merskjer Guds dörd I munnen høtti og I munnen kroppe. Merskjana gjørst kvöld til å komme med over av vidja. Jeg tilbæg god anna løtu med han kom ur Søltafyr vi fotlun bile, tilbæg god I bilen, prusa hon öppna I håndna med han korte, og Guds dörd lek inn I håndna. I merste det. Skjumra med bänkara dittnar og er for utlandsara. Og han ikke morgen byrjar å snakka, så får jeg 2 konkret kunnskapar utlandsara. Og jeg spyrir han om det, og til så pointlandsara, han forstår eier. Han var kommet etter noen biblion. Og jeg kunne så legge hender av han her, salve han og bia fyrir noen, og han ble valgsignaver. Og jeg spurte han morgen hvordan det var våre, hvordan hei det ut av tingene vi vet at du bia fyrir. Nei, det var nekk bedre, sier han. Nekk bedre. Jeg visste det. Og med han tar hei bia fyrir noen, så sier anden ved meg at klokkan 4 natt for det latna. Og vet du hva hendte ikke mer klokkan 3? Ante vakte meg. Og han sier vi meg, fer opp på bia fyrir noen, og jeg tøyma. Og det gjør de sjåvande. Jeg fer opp og bia. Inntil jeg følte til at nå latna jeg. Og så leier jeg meg atter. Ja. Det rukt. Men det er ikke en danser av rausen. Men sier du, fyrir mer det så? Ja, fyrir mer hever alt samverska til gaua. Og men så misti alt I morgen. Og blei kort fangsel fyrir trunna. Og blei boka over bartur. Så kom du tingene samverska mer til gaua. Fyrir mer? Jo, fyrir mer. Men ikke tja mer. Så du tja mer gjer hatta verse likamligt, versligt, fysiskt. Hvis det tja tja med tryggvandet at alt gonger så vel, men vi vet at alle luter samverska til gaua tja tøymon, altså hva det gonger vel tja tja med tryggvandet. Altså hva det gonger vel, ja, de blir så røyga tråntene. Så du hatta gjør til at man forhalda til at kristendommer er forvinningsskilt, og til det som stender I Timotheusbrevene, at det er godlesom, til det som elskar pening, til såla som øya vil ikke være. Nei, til 4 tøymon. Vi vet at all ting samverska til gaua 4 tøymon som elskar god. Fyrir Paulus hei alt samverska til gaua, så som han sa på det. 4 tøymon og hinner kalla og samsværende vi hansara 4 atlan. Halleluja. Ikke? Antu altså iverfyrir etla bæra kvarjumfall. 2 er 4 og kvarjumfall etla til kvarsfall etla kvarnfall. 4 er 4 kvarn. Will you do this for me? Vil du gjøre dette for meg? Ja. Unto me, til det samme som mer, eller I for mer, eller bare kvarjumfall. Vil du gjøre, bare mer, eller ter. Til du kan også køre unto vekk, og bare ha kvarjumfalls året. Så det til å lukke av rett tøyt. To me, til fyrir mer, etla i en øren hotti, altså til moina, men til en annan tøtning. Fyrir mer altså kvarjunfall, til moin altså kvarsfall, til moin, ikke til meg, men til moina, til det kvarsfall. Altså, to me, in my life, things were going very badly. But to me, they were all working together for good. Så som han sa på det. Så du, til det kristenløyve til livet, så det ikke rydgjødom og velstander, og nå du finner flottere hus, en flottere bil, og sånne ganger vel ikke her. Du elsker penger til en devil,
Tun djevel. Du elskar pengar, tun djevel. Tun djevla tilbegare. Du elskar ikke god hvis du elskar pengar. Takk og vende om, du kavhøyde klotte du erst. Ja, det sier akkurat som Kristen skulle ikke elska pengar. Kristen skulle ikke elska hende heim. Skulle det i behøvers gjøre. La meg gjøre. Fyrre Timotheus. Fyrre Timotheus 6, vers 5. Fra vers 3. Om nekkar med vår fralær i ørvise, og ai åtti oi til høylnamra åra, enn ta åra vars Herre Jesu Kristus, og til godslærerna som samsverande vi godlig løyga. Han hastaurer, vitande åndsju. Men sjukur etter spurningon og årastrujon, av kvarjon kjemur øvund, strui, utskjeldaner, underelgrunar, rengvarger åradrotter, av mannun av spiltun hovun, og øya sører fyrir sannløyganon, haldande at vinningur godlig løgje. Hefur du finnst vinning, så det tog at god over langt her fyrir tog godlig løyga. Du blir røygur, så det tekna på tog godlig løyga. Halt desse her, tar øya sører fyrir sannløyganon, tar av en spiltan hoa, mannen av spiltan hoen, øya sører fyrir sannløyganon, haldande, supposing that gain is godliness, haldande at vinningur godlig løgje, fra slukun hev til undan. Ikke av nekka vi sluka menna gjer i høvur, tar av en spiltan hoa, tar øya sører fyrir sannløyganon. Men godlig løgje, vinnøgtsømme, mykjel vinningur. Godlig løgje, du høyde lart til godlig løgja, liva godliga, og du nøgdur vid her som du hever, mykjel vinningur. Du vid før du ikke inn i henda heim, og til vust, vi kunne bære ikke ut. Og hevande mat og klæje, let meg okkur vera nøgdar hervi. Men tar som vilja vera rujtjer, falla inn i frosting og snerro, og inn i mengar favuskuliar og skæliar gyndir, som søtja menn, og i øyelegging og glætan. Du har peninga allskuren raud alls ils, som, medan sommer gjernaust etter, tar farne skøyver fra trunne, og heva gæta seg sjálvar i djøgnon, vi mongon sorgon. Men tu, og godsmævur, flutje hesar luter, og fylke etter rattvise, godligløyga, tryggf, kærløyga, tolmøve, eimukt. Strui hit gaua truarstrui, legg halt og evet luiv, hver tu erst, oisne kallaur, og hefurst virkjent og en gaua jotting framifyre mongon vittnon. Sarst du, hatte godslæra gods, hatte godslæra Krists, og i mån til heimen, og i mån til at elska heimen, og i mån til alt det. Og la meg lese oisne fyrir der. Hvis det Hans brev 2. Da må jeg oisne lese fyrir der. Men først du da bare bøyn fram nå. Du pinsa lorstenda klodde, fastlærande devil. De er fastlærande devlar som lærer godlu rujudømme. Elskje ikkje heimen, og heldur teg tingene som ui heimen. Om nekra mever elskje heimen, feiersins kærløgje ikkje ui hånden. Elskar du enda heim, det til at du blivit kristen fyrir, til at du heldur til at du faktisk til boa av en fastlærande devle, og omkring pinsamann jøyt. Hvis du fylgjer Jesus, så skal du bare få det bare betre og betre tøymelig seg, og det tøy du fylgjer noen, så elskar du mamman, og elskar ikkje god. Og du kanst ikke elskar mamman og god, da varst du vel. Les Matteus 6:24, derfor jeg leser at han.
Du at alt som I heimen, kjøtsens list og egnana list og lustens dramplete ikke av fægeren, men av heimen. Og heimen gonger under og list hansara, men han og gjer vilja Guds verur ever. Hvor heldur det som gjer vilja Guds? Til han som elskar Gud. Han gjer vilja Guds. Ja. Hva anna var det skulle? Ja, jeg tar Matteus. Låt oss prøve Matteus. Seks 24. Ongen mævor kan tjena tvoi mostaren. Ty at annarkvørst vil han heta at han øyna og elska hin, eller annars vil han halda seg trett I øyna og vanvira hin, tid kunnu ikkje tjena gode og mammon. For at henne tykker at greit høylar til pengapinsar, lorstenda, falslerande devlar I fargen. Alle som det der, fra overst til nyast. Jeg har ångar respekt for det gun. Ångar respekt for det gun. Ångar respekt for det gun. Sagt du, to me, til fire mer. For me, til fire mer. Will you do this for me? Vil du gjøre dette fire mer? Kvønnfall. To me, things were going well. Even though they were in actual fact going badly, but to me, everything was working together for good. Fyrir mer, sjalt ta Jack bara verre og alt møvlet for urskøyes, tau fyrir mer, så samverska av alle loter til gaua. Sagt du hatte hvordan du sagt på det, hatte hvis du sagt tingene vi en evig perspektiv. Hvis du sagt tingene vi en andelig omskåren eia og en omskåren hjärsta, så sagt du tingene rett. Og ta du for jeg suttet her. At hevast du betalt I en tungan prus tøymelige, så varst du for jeg suttet og på til andlige tingene. Hva meter du hagre til tøymelige eller til andlige? Hva livet du, hva fylgjer du Jesus? Det for jeg ble valgsignavur? Tøymelige? Eller det for han? Det for at heva han nær? Det for jeg kunne virka, bruka til lov til hansara dult, hansara høyre, hansara ære? Det tøy du fylgjer noen? Så hever du rett innstidla hjärsta. Og så det sånn at evansa kvosset gongst, så samverska allting til gaua, og han sa kvett djevelen kan finne på. Faktisk blev det sånn at ta djevelen heldig seg vinna mest av der, ta kan god få mest bursere ut, ta du bare djevelen, bare alt, akkurat som det Sjalt om du til løy for I sår, tøymelige, så kommer du til Jesus, Herre, jeg slipper til her aldren. Du skal være mot alt og alt. Og så være han til, og så være du så ryker som angan tog fyr, selv om du minst I alt. Og så sier du, ja, alt sammen skal jeg mer til gaua. Enta at du sitter og gjennom fengakleva, og gjennom muslimsk høyme, Herre Jesus sendte det til muslimske landet, Herre Jesus sendte det til muslimske høymen av å tro på det, og tar tauke det, tar torturere av det. Og nå skal du missa høtti av Chop Square klokkan 12 morgen. Chop Square, høtti av der. Og kvært, du sitter her, og hjärsta, du får en il I hjärsta. Herre, hette det beste som kunne hente meg. Jeg gjev mot lov fegin. For at vittna for det her. Mot blau skal raupa fra hese gjør, og hese muslimska landet, ever, at de elskar det mer mot lov. Og så choppa du høtti av der, og du var tjupp som en rakett opp til Jesus, og alt samverskait her til gaua. Alle loter virka og saman til gaua fyrir her. Tui at hjärsta, tui andlige eia, doti a sutja da. Doti a sutja rett og pata. Tui hendan baugen, Guds baug. Hon vel og virlig
avstilla og polera og finstilla. Fyre saman vi kvarjum fall det saman som to me, to him, det saman som fyre mer, fyre honom. 100% hadde i blotchen, jeg var ikke snakket om. Ja, det gjør jeg. Antu altså iverfyrir jeg bruker det året saman vi kvarjum fall. Og det eller du kan si bara kvarjum fall utan några fyrsetting. Det kanst du gjøre. Men det altså antu. Det stend her stod ikke antu. Her stod to. Hei, det stod antu. Så har jeg færre samme ved som Victor, og haft bare kvarjum fall. Det er samme målslige virre. Men ta det to den. Ja, så det fire tøymon, og ikke anna. Jeg sier ikke anna. Og ta igjen og trykk for tog, King James Bibelen Guds inspirerer og varvåta år og enskund. Hon ikke bare inneholder Guds år, dette Guds år. Jeg at man slett ikke får lære grekst og hebraisk. I behøver ikke, do i engst. Vi har alt Guds år. Jeg brukte ångan leksikon. Jeg brukte ångan doktara. Jeg sier meg nekka som helst. Gud kan sier meg alt ur sjunne bøk. Hette Guds andliga varvåta uiblåsta år. Hon uiblåst. Hon rett. Hon Guds lovvisar. Hon skjalt i hver fyrirsetting hon 100% røyn. Hon skuir. Hvert år til herren hon skurst. Hva mest det skurst? Det røynt tverstur i jøgn. Og til det som viser der, skjalt fyrirsettingene og i King James Bibelen røynar. Ikke bare røynar, men skuirar. Nekka som skurst, det edla. Det er jøgn elden. Og det det til være. Hette nemlig edla. Eller ikke anskjøy hva du sier. Hef du hoa spott disse bøkene her, så vendi der reiv, og jeg lette ut at han undan etter der. Det var gass. Det var bare en stinker undan det, og jeg var gengan det sted. Ja. Gass. Hva det? Ja. Hallelujah. Every word of God is pure. Hvert ord tja god skurt. Jam så fyrsettingarna røysten skurtar. Og til det som viser der kvalt. Sjalt fyrsettingarna. Og du sagst her fyrsettingar til sånn ord som fyr, eller til, eller fyr kvann, eller fyr kvarjon. Eller hvis vi sier with, så det tja, eller vi. Du vet. Men fyrsettingarna akkurat som Jakobs brev tåsar om tunguna. Til en lite limur, men det styrer ötlen likamon. Og det akkurat som raurer som styrer ötlen skipen, vet du. Såløsne disse lutle årene fyrsettingarna, der hava alt a sia. Der dundraande tuddingamiklar. Og tog jeg hava seg Bibelen Chadal og Victor så fleitande for kjærst og fyra Petsbrev, tror jeg atjan. Der sier boar til at Jesus var livande gjørdur oi andanon. Og det må jeg kalla fyra eina helvetes, sataniska, alexandriska, djevelsens liggen. Så han var ikke livande gjørdur oi andanon. Han var livande gjørdur av andanon, kan jeg bare fortelle til kun. Han var livande gjørdur av andanon. He was quickened by the Spirit, seeking James. Og Luther sier dyrk den geist, jøgn andan. But by the Spirit, så var det andre som gjør det. Og hva sier først King James? Han var livande gjørdur av andanon. Det var hele andens livande gjørdur Jesus. Ja, så røys han opp likam så alt ante, og det var just hva han gjør det. Det er dundraande tutning at Jesus røys opp likamliga. Øysni og fyra Petsbrev, tror jeg atjan. Og her har vi her på i klottane så fløytande for kjærst. Hatt tvei alexandrisk lorst av tom Bibelen. Tvær satans perversioner som Satan kan skøyna seg vi nere i helvete.
Kvørstje møyr etla minne. Ja. Jeg skal heldur sitte heima og si at her, enn røyna blå raffinera vår og polera vår for å kunne komme i lintene til som først King James. Eller for tjej, jeg tar seg omkring her. Omkring polera babs, du vet, og være så raffinera og omkring trakka tattnar, når jeg sier sannløkken akkurat som er, sannløkken som er bare trakka tykkene tattnar, legger ikke ut da. To altså 4 pluss kvarjumfall, ikke kvarjumfall. 4 kvarjum, 4 mer, 4 tær, 4 tøymon, 4 hånden. To him, to me, to them, og så videre. For 4 pluss kvarjumfall. 4 kvarn. For who, for whom. With altså tja eller vi. Tja eller vi. Det kan rent faktisk være tja, with. Ja, og pluss kvarjumfall. Ja. To me altså til moin. Men det er tenkt at sammenhenger. To me kan være til moin. To me kan være fire mer, sagt du mer kvarjumfall. Kvarjumfall, ikke kvarjumfall. To me, fire mer, fire tøymon, fire hånden, så er. To me ikke det samme som tja mer. Når tja mer hadde vi vært det samme som for me, eller with me. To me ikke det samme som bare mer, som Victor sier. Han kører fyrsettingene av bostur, og han sier bare tøymon som elsker god, samverskar alltid gaua. Det ikke det samme. Sørst du, jeg har lagt meg etter at tøy at det akkurat det som stender King James kvørste morgla minne, og det er det som hever gjørst, 100%. Og to me ikke det samme som 4 med, sørst du 4 pluss kvanfall. Det det ikke. Men det det samme som 4 mer, og det det samme som tilmoen. Så har vi sånt og grøynet her, og funnet det rette. Tog i enda i røtten sted i Rom 8:28. Tog i enda i røtten sted. Men det var ikke i sagt du, jeg har det sånn at jeg husker jo, hvis jeg støyde meg akkurat, jeg minnes det Jack fra arbeid i hjem til hus, da jeg hette Jack opp for meg. Så jeg Jack bare og husker jo meg til det jeg vis. Hvert det rette for to them, det 4 tøymon, det ikke annet. Altså, og her som versen her, det 4 tøymon. Og så Jack det opp for meg, nå ble det antlet, du hatt det gonger inn i hjertet. Hatt det utlokkar alt versligt, tøymelig, godle grønne skauer, pinsa falslæro, og hatt det gjør det antlet. Hatt det gjør det så løsner at gongst her vel, eller gongst her ytla, ja, skal ikke lukka mykje, men under ætlun livsens vidskiften, elskar du god, så samverskar alt til gaua. Sjalt om du misser bøkstavliga alt, alla tunna familju, om så öll blev dripen ut tunna familju, og du blev setter i fangsel resten av tunna løyve og misti alt, så kunde alt allikevel samverskar til gaua. Til öll tann løying du fart i jøgnon, hon kunde gjørst til at du fekst øyna dård mikla opprørsten som ungen annar fær. Vegna ter løyingar du vart villigere fær i jøgnon fyrir Jesus Krist og vittnesboren om han. Du blåst til å blåvittne, og et blåvittne. Og hvor fekst du ta dårdna? Jo, det var årsek av tømmen løyingon du vart villigere fær i jøgnon fyrir Jesus Krist. Så løsne samverska ødel, bøkstavlige ødel ting. Tøymon, ja, og vi vet at ødel ting samverska til gaua 4 tøymon. 4 tøymon. Du til fra hjertan nev. Til hvordan du sørst tingene ut fra en omskårende hjärsta her som du ande bor. Og det her som du ande bor, du endurfødt i ande, det han som skal live evigt, anden og svalen skal live evigt. Det endurfødda godlige mennesker. Det som omgang til å dodja, du frelst så du finner evigt liv nu, og det frelste evige mennesker og i dårdene og i evenløkene kommer å hitje atter og til løyingar til måtte i jøgnen. Og til mennesker som er til evige mennesker, til evige endurfødda mennesker, til kommer å hitje atter og
hvis det overhodet ser det som de måtte føre jøkken her gjør, og det som er suttja at det passer, Rom 8:28 passer. Hikk hva jeg måtte jøkken hatt og hatta for Jesus skuld. Og det var nemlig årsak av til at jeg elsker han. At djevelen sette ting mot meg, men jeg slepte jo noen ikke. Så du, hette vi at elsker god. Hvordan elsker du god? Ja, det er ikke vi at elsker mammon. Elsker du mammon, så elsker du ikke god. Så hette hever ikke vi veraldlige velgångt og framgångt at gjøre iver høvor. Slett ikke. Men hette hever vi evige dårda gjøre, og i første lei. Men det så løsner? Du elskar god 100%, og han signar det vi en gauar konu, gauan heime, og du har nok at djeva det Guds rydtje, og du hever det godt østen tøymelige, ja, så det bare en signing. Men det skal ångan tøy iverhøver kappast vi til hvordan du elskar god. Ikke komme nær namen av tøy heldur. Så tingen i ordan. Hatt det. Det så. Så du tja tøymon gong så vel. Altså, ta hikker du vi universlion eion, tøymelion eion, altså tja tøymon, så du så vel da gong tja tøymon, så hikker du etter tåra huset, tåra klævon, tåra bile, tåra handle, tåra fyrtøko. Heter utvartslitt, heter veraldlitt, heter tøymelitt. Og som da gong vel tja tøymon, at det kav høyen develskaper at det at det kan slett brukast, at det ikke går sår, ta det tja tøymon. Men fire tøymon, til innvortslitt, andlitt, og ta krevor og djevor, og et omskåre hjärsta. Jeg sier ta krevor, for jeg suttja tingene, ratt, ut fra tøy eianon, ta krevor at du hever et omskåre hjärsta, og så hver som du djever det til ta omskåre hjärsta, så fast du et mer og mer omskår i hjärsta. Så det er at halvtid er bare avklatt, til du er avklatter, du ganger slett ikke etter holdet noen, du ganger bare etter andan noen, og ta sørst du tingene fra en avion sjønarmie, avion perspektivet. Fyri hesun, altså ta det fire tøymon, ta kan man sia, fyri hesun, djeva sjalt løyengar møyning, tog her kunne djeva andlian agawa. Amen. Så for å tenke sammen så har vi sett til at to dem og fire tøymon til lykka, til det som fører King James og enska King James sier. Og til rønt, til vi kunne si at til antiokist, han som hin skurra biblia Guds kjemur, til andlit, til omskåri og hjärsta, til viser til at han som hugsar hesa tankar som i skriftene, han av sånn andligur. Han omskåren i hjärsta, han ser ikke ut fra en holdlig eia, men en andlig eia. Tjatøymon, som Jakob Dahl sier, til høyl alexandrist, til tøymelitt, til omskåren i hjärsta. Omskåren i hjärsta. Tøymelitt, verslitt, naturligt. Ja. Og så det Victor Danielsen, han til vita hver han Han sier tøymon, han ikke her oppe, han ikke inne ut i andlige, han ikke helt ut i tøymelige, han her i middelen. Det her ganske politisk korrekt, det halda seg bare midt i middelen, skjønner du? Halv alexanderskur, halv antiokuskur, ja, hva vil det ha med å være? Skal det være hatta for det? Ok, så får jeg hatta for det. Er du King James? Og så jeg, så det til øysen ukvalt. Hva man ta? Ta man en hårra. Victor Danielsen til en hårra. Ja, du vil ta det båda veier. Nei, vi her oppe. King James tryggvande, vi her oppe. Vi av sånn antlig. Vi kjenner Guds bøk fra Alexanderskum perversjonen til her nere. Hese vil jeg ha det båda veier. Ja, så det der skøtjer. Hårer. Til at du ikke for å høre til melta det her. Ja.
fordøye heter, men man sagt at danskun tog melta av førskun. Grunden for tog, det er til at du erst, hette for tung føy for det. Hette for andlet, du klarer ikke det her. Du er oppvaksen med sin her og sin her, hattet her. Bibelen, han har vi finnet. Ja, det finnes tve alexandrisk lorst av den Bibelen. Nå tar det høyre og suttja og få det røyna og skurra oppmala for det så pøyner det bare. Og det blir bare irriteret, for det heter med, spotta med, ta litt med og så videre. Det er det nærmeste å gjøre, det er bare å drepe sendeboi, støyna sendeboi til deg. Jeg gjør bare det. For mer vil det samvirka mer til gåa. For mer vil det samvirka til gåa. So give it your best shot, you Alexandrian Popish killer. Tingen jeg tåse etter her, andliga naturen vi Rom 8:28 tøydes, der man sier, vi 4 tøymon. Andliga, og to dem, ta det andligt. Jeg tåse hese tingene ut fra rønslo. Jeg har rønt hese tingene. Jeg har rønt av mist og mist og mist og mist. Øysene for trunna. Øysene vegna til at jeg har lagt meg etter. Jeg følger ikke Jesus. Øysene tog jeg har mange gang kostet meg. Det har vært auge møyna, eller avalmyndelig nek møyra rævligt og behagligt at bæra tidsi tan mjukara vegin. Tan bleitara vegin. Men det var ikke sannløkans vevur. Tan bleitara vegin. Det var holdsens vevur. Ja. Og til så mange man har steg fram og sagt sannløkan, man blir hettar for det. Ublekkar for det, utefrister for det. Ikke slåkna talatter, hettar og så videre. Men det legger jeg den sjøy. Vi legger den sjøy da. Vi Antiochisko King James tryggvante. Vi legger den sjøy da. Du vet nemlig jeg elsker god. Det er det som vi gjør. Vi elsker god. Elsker du god? Om vi loja, så er det 17 Timotheus troi 11. Det er en trofast framsøgn. Så at om vi være deier vi honom, skulle vi døsne liva vi honom. Om vi loja, skulle vi døsne råa vi honom. Om vi loja, ikke bare loja, men fyrir han, skulle vi råa vi honom. Han gjevet ham som loja sammen vi honom og fyrir han, og særlig plås. Om vi avnokta han, vil han òsne avnokta okkon til babsar. Om vi tryggva ikkje, han tøver verande tryggvor. Han kan ikke avnokta seg sjálvan. Halleluja. Underfullt. Halleluja, boja. Så er det Timotheus 3, vers 12. Ja, og atler som vilja liva godeliga og Kristi Jesus skulle loja ætsøkn. Hvor er du anga ætsøkn lige? Hva feila der? Er du anga ætsøkn lige iver høvor? Så vil du ikke liva godeliga. Hvor vil du ikke liva godeliga? Hva feila der? Her sender atler som vilja liva godeliga og Kristi Jesus skulle loja ætsøkn. Så er det året vilja reker at inn i hjärsta. Hvis du vilt, så kommer du å liva godliga, og så kommer du å loja ætsøkn. Han reker deg inn til hjärsta. Hvis du vilt, så kommer du å loja. Hvis du vilt liva godliga, så kommer du å liva godliga, og det som er suttjas hvor du erst. Og heimren kommer hætta det,
og du kommer å være allu i etsøkning, være forfyltur. Men hva legger du til? Legg nekk ut det? Det har du ikke legger jo i. Så du hever du rett hjertelig, så det så snart galdant for det at all ting samverska til gaua fyrir tær. Fyrir tær. Du at du har et omskår i hjertet, og så snart sarst du og på tingene. Amen. Legg mest til vi lauser her. Every word of God is pure. Legg mest til every word. Og så heldet du til, ja, det kan bare være de årene som blivet akkurat, de årene som blev given, hever man kortan av fyrirsetningen i middelen, hever man kortan av årene i middelen her, så kan det ikke være inspirera. Så det er bare det som Gud gav opprunalige, sier folk så. Men det er ikke rett. Det er tøy du tøyer, det kan være sånn at automal brukar ikke fyrirsetninger, grikst og hebraist, brukar lute fyrirsetninger, men tøy du tøyer det til et vesterlenskt mal, så okkara tankar og sånn som vi tåser til sett sammen, og en annan hot. Og det krever fyrirsetninger, men så skal du velja der rett, så at tingen ikke får av spåren, men for at det skulle fortsette rett. Det som var innbyggt inn i teksten og har griskun og hebraiskun, det var opplete rett, ta det tøyt. Du er tøya til å føre tekst iver, herfra iver her til. Men det skal gjøres rett. Og legg merke til, som jeg begynner å si, every word of God is pure, hvert ord er god i skurst. Sjalt fyrirsettingene kunne være skittnar eller skurrar. Så som Dahl og Viktor har tøyt 4 Petrus brev 3:18 tar si at Jesus løy deian og likamnon, men var livande gjørdur ui andan, ja, så han et spøkelse. Tikkara frelsar et spøkelse. Jeg var bare til at hvis tikkara Jesus var livande gjørdur ui andan, så skal jeg ikke han, jeg vil ikke suttje han. Jeg vil ikke hava han. Nei, Bibelen Jesus Kristus, in øyne sanne, han var livande gjørdur av andan, og til himmel hvor jo monera. Anna Guds ord, hittar en fannans perversjon. Hånden av hjertet, ta void god i himmelen etter og en fannans perversjon. Du kan skøyna der, vet du, jeg vil ikke sutja da. Amen, amen og amen. Det er så snedet vi Bibelen, at man kan sutja hva det Guds ord bare ved å lese det. Man vil slett ikke grøpa nærkastan. Hvis du ikke er løyde etter å finne, du sørst det god lover av varvøyda sitt år til alle ræver. Om alle ræver. Så hever han gjørst det, òsne til hesa. Òsne hesa tog. Fra hesa i 8 om æver, du vet det. Så at når bare vi leser det, så sørst du hatter andlet, hatter ikke. Hatter rønt, hatter ikke. Hatter enda skurst, og hatter ikke. Hverst år tja god i skurst, ja, hver det da? Hikk man nere i King James-bibelen, så ser man til her hvert år skurst. Hver setninger, hvert år. Every syllable. Hvert stavelse. Hvert stavelse. Matteus 3:16. Her stendte det at Dahl og Viktor sier at Jesus sier han skal rysa fra dem deg. Vet du hva Guds Bibel sier? Det var det 16:23. Han sier skal være røster. Matteus 16:23. Leser først King James her. Og tar skulle drepa han, og hin tria dagen skal han vera røster atter. Vera røster. King James sier, and the third day shall he be raised. Be raised. Det vil si Jesus døye, og hin tria dagen kom øyn og røste han atter.
Dale Victor sier bare, skal han rysa? Ja, så det hendte bare. Og så åtte det bare hente, og det hendte bare. Mersligt. Onka forklaring. Nå, hvis det stender han skal være røstor, ja, så gjør det onker det. Hvor gjør det det? Hold i anten, for jeg Petrus brev 3:8. Og Rom 8, øsne. Rom 8:11. Ante hans som vakte opp Jesus fra deion, stender her. Om han bor i okken, skal han også livande gjøre okken. Vi andas hun som bor i okken. Heilig anden vakte opp Jesus. Vi sutja det Guds åre. Han vakte han ikke opp andliga bare, som en spøkelse. Når han kom inn her som der var, likamliga. Thomas slapp å stinka sin finger inn i hans svar, i hans hånden og i hans sujo. Og tar tro ikke vegna undran. Og så ber han og spurte han om det hadde noe etan her. Så åt han en stykke av stokten fiske, og en stykke av hundens køko. Han åt. Spørsmålet kan ikke etta. Jesus var risen likamliga, og han gikk av gjør og fjøret til det her. 500 folk så han i senn, les 4:15. 8-5-6 her løy. 500 folk så han i senn. Og da Paulus skriver i det, så sier han at de fleste av dem som hørte seg han, av de 500, var løy vi enn, som var sånn nei. Så her er sterske vittnesbord. Jesus røys opp likamlig, og så sier Bibelen han røys opp i andan. Piss og papur. Hatt 8 av tog som finnes mot blå av kauka, even mun deia kropp at hatt Guds år. Jeg bjørst ångastenne løyta. Jeg bjørst ångastenne løyta av vite at hatt ikke Guds år, imot King James. King James Guds år. Men ok, jeg kjenner jo den teorien her, og kjenner hvordan man forklarer det her, og sannløkene om det her. Men vi trykker at ikke til at vi kunne få en logisk lærte forklaring fra omkring doktorer. Og så må doktorene krydjast. Og hesten doktoren klarer seg bedre, så jeg får halte vi hånden stein 4. Så var det ikke sjølver. Folk bløyva som regel vittløyt og forvirret. Ta i deg djevast og hoksa sjálf bare lette seg løy av omkron, bare en øyde doktor. Og et eller annet fil-teol, doktor-fil-teol, og et eller annet. Ja. Jeg vil ikke høre et år fra dem. Ikke at han er vøyd at han er ratter tryggvande menn. Så kunne han øyde hver bøkstav og tar vilja til å ikke særlig gjøre. Jeg vil lære å holde i andan. Det sier Guds ord, vi skulle være lært å holde i andan. Og han var ikke, altså, det hendte langt 92. Jeg hukte, bare hørte King James Bibelen, anden og i meg, alt, hver påre og i meg, i munnen, likame, anda og sval, atlan veien, følte det. Hatt det den høylige bøtjen. Jeg hørte bare musikken ute, og harmoni, og bare alt. Altså, hun var fullkommen. Skur og røgn. Hva står? En ta fyrstedet der. Amen.